Hallå. Du låker oppe ramlav. Skjer hål i en stol, så er det godt nok til de. Eller så kan du lage noe fint i tre til de som kan ha oppe der. Kan lage sånn kraks i sitt over doen. Dytt i helvete. Toggi, kan du komme og se litt her? Ja, se her da. Så må jeg avla låket der. Nå har jeg skåret meg i fingrene en gang med den jævla kniven min. Får ikke du det til? Det låket der, det må av. Ja, jeg sa det var ikke enkelt. Det var ikke så vanskelig heller. Sånn. Så da hater jeg. Altså, puttlegreier og keramikk og trefjøler og alt faens blanding om en annen. Enklere med en hydraulikslange da vel, å få det av og skifte. Det er Randi sin jobb egentlig. Jeg skal jobbe ute, jeg.